springer fra Tafjord, en kort springer med kun tre motiv. Kanskje du klarer å lære den på? 1, 2, 3. Nå skal vi vise motiv 1. Da tar du sammen og spring fram inntil fram, sånn her. Fram inntil fram, fram inntil fram, fram inntil fram. Det spiller ingen rolle hvilken fot du starter med. Dette her er motiv 2, og han gjeng Anna hver gang under armen. Han kan bestemme selv hvor mange ganger han vil gå rundt armen. Og han gjør det sånn som dette her. Nå skal vi vise motiv 3. Det er en bygdedans nå. Da kan man telle stega venstre, venstre, høyre i hodet sitt. Først så må vi snu oss mot hverandre, og så tek oss stega. Venstre, venstre, høyre, venstre, venstre, høyre. Etter vi har gjort det her litt, så kan vi ta sammen. Da tar vi høyre hånda i midja og venstre hånda på skuldra. Og så er det viktig å stå ved siden av hverandre og ikke foran hverandre. Så tar vi stega. Høyre, venstre, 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 høyre, venstre, venstre, høyre. Og så kan vi snurre rundt. Venstre, venstre, høyre, venstre, venstre, høyre, venstre, venstre, høyre.